det er Halloween. Det er 31. oktober. Vi skal pynte til Halloween, og så skal vi snakke litt om masse kule ting. Her har vi Daniel. Hei, Daniel! Hei, Sina! Her var det veldig, veldig mørkt. Ja, det var det. Oi, nå ligger det Halloween-ting. Finne gripestammen nå. Mm-hmm. Hvor er den? Sekken dritt. Der er den! Det er bra du fant den. Gripestammen. Gripestammen. Hva er det vi har her av Halloween-tinga? Jeg vet ikke. Det er vel sånn der pose til å ha godteri, er det ikke det? Ja, det her er en Halloween-bøtte. Det trenger vi ikke nå. Vi skal ikke gå Halloween. Uansett så hadde jeg aldri gått, jeg hadde kjørt. Vi skal heller ikke kjøre Halloween. Ja. Hva er det for den? Oppi her er det bare en pose. En pose, oppi en pose. Og så er det partyhatter. De brukte jeg når jeg hadde Halloween-festen og jeg gikk på barneskolen. Så de er gamle. Og så har vi her er Halloween. Den maske her. Ta på den. Her har vi den. Er det Halloween på stilet ditt? Du ser helt gæren ut. Å, herregud! Kan jeg ha vi og datter for i litt om å ha live? Nei. Ja, da skal de her få litt Halloween-snacks. Skal dere få snacks? Skal dere få snacks? Skummel gulrot. Det er egentlig ikke bra det der lyset der, men det er dyrpagri. Nå. Jeg tror du må skru på lyset, Simon. Mm. De har ikke lyst ut, og de tåler ikke lyset. Tåler ikke lyset? Det er to stykker der. Går det ikke an å dele, eller? Det er gresskar. De får gresskarbiter. Vil dere ha Halloween-grøsskar? Hvorfor driver du raper til dem? Jeg vet ikke. Jeg snakker til dem. Nei! Gangsta! Ja, da har vi fått tak i den her. Ja, her fanger man da. Går man rundt og sier knask eller knep, gir meg godter eller? Neida. Du sier bare knask eller knep, du er ikke så slem. Ellers så bare tar du smekken, bare slår litt ned, så tar du alt godteri. Men noen folk er noen drittunger. Det er fordi de gir godteri som er forkledd i dop. Så det er egentlig dop, bare i en godteriform. Og i Amerika er det veldig vanlig å gi det. Så vi må snakke litt om det. Dere må være litt forsiktig når dere skal gå og hente godteri. Og spørre om godteri i kveld. Ah. Halla, halla, ding, ding, dong. Nå er du skummel nå. Elvis Presley. Neida. Fy faen, det er noe fikk du stygg seg. Jeg har stått noe. Og så det nå. Bø! Nei. Bø! Det godteri er stort sett brukt mest i Amerika, og det er for det meste ecstasy som blir brukt, og det er ganske farlig for barn, og egentlig alle, for det kan være i verste fall dødelig. Så det er ikke bra at folk gjør sånn da. Vi synes det er litt dumt, og det kan utgjøre en fare for barn som på en måte ikke skjønner så mye da. Så. Alle dere under 13 og 12 år burde kanskje ha med dere en voksen. For det, da, den som person som kanskje har det ekstasien da, som har lyst til å gi det, det er, kanskje de dropper det når voksne er med da.
Så det er litt lurt å ha med en voksen. Så vi vil bare at dere skal være litt forsiktige i dag når dere skal gå Halloween. Du må passe på at dere ikke får i dere noe sånt. Det er ikke sikkert det er så mye av det i Norge enda, men vi bare advarer dere. Vi vil bare snakke med dere om det, sånn at dere vet det liksom. Jeg regner med en del av dere sikkert har lest det, men ja, dere får ha en veldig fin Halloween. Ja. Vi skal ikke gå Halloween, for det er på en måte ikke vanlig å gå Halloween når man er 17 og 15 år. Så ja, happy Halloween! Jeg vet ikke hvor det åpningen er. Sånn. Og så... Nei! Det er feil vei. Sånn. Ha en god Halloween!